Så det som jeg lykker nevne, til at jeg vet om nok så nek folk, ikke nek, men som folk som sier til at de stolt av kristendommen og årsaker av du som papper har gjort det, eller apper har gjort det, eller om det, appabodje, onkur i familiene som sier seg være tryggvande og tjekka møte, han var kanskje løyer eller en eldst i under missionshuset, og så kom det fram at han har gjort det og til å ha misbrukt bøten, kanskje ha misbrukt alle bøtene. Akkurat gøyselig, rævligt. Og det kunne vi kjøtt på øynene om, alt såmål, dette høyre ångasten hjemme, til gøyselig, det skal ikke forsværes til rævligt. Og det burde ikke være hent, og det var øyelig synd, det er synd for alt som det har gynnt iver, og det er også synd for det. Men det kommer ikke hjelp til å døme det. At han har gjort det og det var så rævligt, og tog vendet til kristendommen og bætje, det var til helvete allikevel. Du måst innsutja sannløygan, at øyneste bjerging, øyneste frelsa Jesus Kristus, han som har fullgjørt versk av Golgata-krosset, og han som gjør det rævlige, han skal framfor god og svære for sitt liv, hver han stod, men han levde, hver han døye, hvordan han stod, møtte vi god og han døye. Du ser ikke ned han er skjalt av en rævlig syndare, som har gjort rævlig ting, skjalt mordare, kunne få nøye, hvis det er bønne og be om det av ærlig hjärsta, rånsmørende krossen hon. Han fikk vite at det skal til være vimmer i paradiset. Hin for fortapt, han døy ved en herd av hjärsta, så han vet ikke skjønne sint. Men den øyne hin, ta var bare mordare og rånsmenn, men annar ført limmals. Så det vil si at vi er alt syndare. Atler hava synda, stendur i Romerbrevene 3:23, og ta med skorster Guds stort. Men så stendur ta være rattforstjørder for de ikke av nøye hansara. Og Efesus brev 2:8, til av nøye de frelster vi trygg, eller jøkken trygg. Til ikke til kunne takka, ikke av verskon, for at ånden med skal rausa seg. Så at let det ikke for at her er gengen til himmels, eller gengen i Guds rydje, hver skjer gjør etter inn i Guds rydje i himne, til at onkur som sier seg være kristne, han gjør det okkur rævligt. Let det ikke for at her. Let det ikke for at her. Let det færre. Det er ikke mye nytt at her. Til at du skal øyne der framfor Guds dømstål, til nytt at han ikke sier, ja, men Abbe gjør det til at her. Jeg vet ikke om det er sessionen vi. Abbe, du er en handlingsvann dømter. Nå er det to. Takk to møte frelsene. Hatt det til. Takk to møte frelsene i det. Du er ånge ombering. Amen. Så er det også annet som Øysten gjør seg galtande, som man skal Øysten minnes til. Det er nek som sier seg være kristen som slett ikke det. Det er nek som halda seg være frelst, eller ikke at det er frelst, men som ikke det. Man vet om det at det er folk som har sittet i en armøyne i høyde 30-40 år, og så ble det frelst. De hilde at det var, men egentlig var det ikke. Og hvis du et avendefødt menneske kan finne på et eller annet lort, og det gjør det. Og ta i et, hvis det hender at et menneske som hever vært frelst, gjør omkring rævlig gjør, så det at det menneske tar fattelig, og det må endernutjast. Altså, et menneske, en gammel maver eller et eller annet som misbrukar bøten, han ikke frelst hvis han misbrukar bøten. Og det kan godt være at men du må sutja til at han kan godt få til oppgjørst Arne Døyr. Han kan godt være ferdig i degen og likevel. Vi fyrirgivnar synd og være i himmelen. Det er det som jeg vil si der, jeg lett ikke til for at at onker annar gjør det okkur rævligt. Det er hans problem. Men vi forsværer det ikke. Vi sier ikke til i ordan, til onkan i ordan. Og jeg har sagt at 1000 førere hver konkur førjon, så du adler dømter, badnamisbrukare, mist høtte. Så det er avhøtteier, og tvøtter av blaman utanfor 200 fjøringar.
som heiameter, havameter, unger som gammal, oanse. Fullständigt, ja. Det är så rävligt. Men nu snackar alltså om frälsarna. Du måste vara frälstor. Du ser inte han, vi har öll synd, stora eller luttla. Vi har öll synda, okkurst. Og egentlig vi født i synd, stendur i salmonen. Vi giten i synd, til vi arva syndina etter den fyrre Adam øysne, tog må vi være endurfødt og komme inn i mynd til 17 Adams, til Kristus her. Vi må komme inn i han, inn i ørskjena, under hans blau, vaskaie. Erst du det? Det måst du. Det kan man jo Jesus i det. Det er helt flore øysne. Gjør så vel.